plass i Engerdal og Mailen. Og så en fjerdeplass fra Hamar to dager. Det er Leif Harald Mathisen Ringsaker som er ute. Bovoføreren. Så har vi ute en Ascona her. Det er vel Torsa, det er Rondrik Hansen. Det er vel her nå. Så har vi ute en bitil fra Rana. Tor Martin Lysheim. Har vi begge Rana gutta her ute. Hansen og Lysheim. Ja, det skulle jeg ikke sagt, Rolf Inge Hansen. Jeg trekker tilbake det, for da ble du stående. Det er ikke, ikke greit. Ja, du har kjørt bra der ute. Du skryter av noen, så går det galt. Lysheim er i hvert fall ute i alternativen der. De ser ut til å ha gode muligheter til å være i et finaleoppsett i morgen. Han har vært nede her siden tirsdag, akklimatisert seg. Disse to Rana-førerne, men har ikke vært på banen før i dag. Og Stian Solberg er ferdig med sine runder. Samme er jo Maylin Becken. Mathisen.